Hallo vakre mennesker, og velkommen tilbake til en helt ny video med svært høyt potensial for søksmål. Jeg vet at det er gått over en måned siden siste video, og jeg må bare beklage det. Det har vært litt sånn flytting, DreamHack, sykdom, that kind of shit. Men jeg tror uansett vi alle bare må vende oss til at, hey, Tapper klarer ikke å produsere mer enn en video i måneden. Ok, så jeg håper alle er komfortable med det. Og så er det sikkert mange av dere som lurer på hvordan det går med det lille søksmålet fra vår kjære venn Tøyse Dennis. Og dersom dere ikke er medlem i Facebook-gruppa min, så kan det være at dere ikke har fått med dere at den rettssaken den tar sted 5. januar i Oslo Tingrett. Og dere er selvfølgelig alle hjertelig velkomne. Jeg kommer til å linke info nede i beskrivelsen. Men jeg skal ikke bruke mer av denne videoen her på å informere om de greiene der, fordi dagens video handler nemlig om en annen koseperson. Og da snakker vi ikke om en YouTuber, men en faktisk kjendis, nemlig Nora Mørk. Og til dere som ikke kjenner til den saken her da, så er Nora Mørk en håndballspiller som spiller for det norske kvinnelandslaget. Og hun har vært nok så uheldig. Jeg vil også kjapt nevne at grunnen til at videoen ikke har kommet noe tydeligere er fordi jeg håpet det skulle skje noe mer, og fordi jeg er lat. Men det har altså ikke skjedd noe særlig mye mer i den saken her de siste to ukene. Men uansett, tilbake på sak. Noen har nemlig hacket mobilen til Nora og fått tak i noen nakenbilder som hun da har tatt av seg selv og oppvart på mobilen. Og flere av de som har delt disse bildene har da fått bøter på opp til 15 000 kroner hver. Og når jeg sier dele bildene, så snakker jeg ikke nødvendigvis om å dele de direkte fra mobilen hennes. Det kan også være snakk om deling i form av linker. Så langt vi vet, så er det bare én person som har delt de direkte fra mobilen hennes ved å hacke seg inn på mobilen. Alt dette skjedde jo for godt over en måned siden, så akkurat den delen der er litt sånn old news. Men det som er relevant er det hun gjorde for noen uker tilbake. Altså det at hun gikk til søksmål mot de menneskene hun mener har delt nakenbildene henne, som nå er til sammen 20 personer, hvor hun krever 150 000 kroner fra hver da. Så til sammen 3 millioner kroner for nudesa sine. Den dyreste pornoen på planeten. Og ikke nok med det. En av de saksøkte er en 16-åring. Og mange av dere tenker sikkert at, jo, men det er jo fortjent. Samtidig er det viktig å merke seg at denne delingen ikke nødvendigvis er å dele bildene direkte med titlen «Her er nakenbildene av Nora». Men flere av delingene har vært linker eller beskrivelser av hvordan man kan få tak i bildene da. Så det er altså ikke bare hackeren som har blitt saksøkt, men flere mennesker som egentlig bare har videreformidlet hvordan man få tilgang på dem. Samtidig så skal jeg ærlig innrømme at jeg ikke kjenner til nøyaktig hva den 16-åringen her har gjort, eller hans økonomiske situasjon. Men skal du seriøst saksøke en 16-åring som har delt videre nakenbilder av en kjendis på nett? 150 000 kroner, det er utdanningen til den gutten her. Igjen, jeg kjenner jo ikke til den økonomiske situasjonen, så det kan jo være småpenger, men jeg tviler. Og på dette punktet i videoen så skal ikke jeg komme med noen linker eller beskrivelser av hvor dere kan finne bildene, men jeg oppfordrer alle som er interessert i denne saken å søke opp bildene for å se dem selv. Ved å gjøre det innser man plutselig ganske fort at bildene ikke er noe særlig grove. Det er ikke snakk om Nora Mørk som står med beina spredt så du ser rett opp i hølet. Beklager skildringen. Men det er uansett essensielt. Fordi Nora Mørk hevder at hun ikke ønsket at disse bildene skulle spre seg. Men da synes jeg det er veldig merkelig at hun går så hardt ut i media på den måten hun gjør. Hvis hun hadde holdt kjeft om det, hadde kanskje maks 10 000 kåtinger i mannegruppa Ottar sett det. Men med måten hun har markedsført disse bildene på, så er nok den tallet der nå nærmere en halv million. Det som også er veldig morsomt å merke seg, er dersom man ser på nakenbildene til Nora, og litt mer konkret mot ansiktet hennes. For det man ser da er at det her er en kvinne med selvtillit. Dette her er virkelig en dame som er stolt av kroppen sin. Og det lyser frem i hvert eneste nakenbilde. Men hva vet nå jeg? Nora har uansett vært med på å øke skadeomfang ekstremt, og jeg tenker sånn, fy faen så dum du må være for i første omgang og i det hele tatt skulle oppbevare nakenbilder av deg selv når du er en kjendis. Hvis det hadde vært snakk om snikebilder, at noen av oss hadde tatt bilder av henne naken uten at hun hadde fått med seg, så hadde hun hatt min fulle støtte og sympati. Men fy faen så vanskelig det er å stille seg bak noen som tror at det å oppbevare nakenbilder på en mobilenhet er trygt. Og ja, det kan godt være at mange av dere sier nå, men det er jo ikke hennes ansvar, folk må jo kunne respektere privatlivet hennes. Ja, de burde kunne respektere privatlivet hennes, men de gjør ikke det. Og de har aldri gjort det, og de kommer aldri til å gjøre det, uansett hva man gjør. Så hvem er det som må tilpasse seg da? Ok, vi tar et lite eksempel. Her har vi mobbere på internett. De mobber. Her har vi antimobberne. De har lyst til å få vekk mobbing fra internett. Kommer mobberne til å slutte å mobbe? Nei. Kan antimobberne gjøre noe for å få vekk mobbingen på nett? Nei. Hvem er det som har et problem? Jo, det er antimobberne. Hvem er det som må tilpasse seg? Jo, det er også antimobberne. Denne logikken fungerer perfekt i alle samfunnsproblemer, og spesielt Nora Mørk-saken. Du får ikke endret på noe som ligger så dypt i mennesket, og den geniale advokaten hennes, Christian Elden, har tydeligvis en tanke om at dette søksmålet kommer til å hindre at andre jenter blir utsatt for det samme.
Men la meg gjøre en ting helt klart. Dette søksmålet kommer til å føre til det stikk motsatte. Ettersom politiet trenger et navn eller en IP-adresse for å i det hele tatt ta imot en anmeldelse, så kommer dette til å lede til at de som sprer nakenbilder kommer til å ta flere forhåndsregler ved å bruke anonyme profiler eller VPN da. Og hva skjer da? Jo, da blir sakene til de som anmelder slike forhold i fremtiden henlagt. Og da sitter de der. De får ikke en bekreftelse fra politiet om at det som har blitt gjort mot dem er galt, og at politiet har bøtelagt dem. De ender bare med å bli sittende der og se på nakenbildene sine bli spredt rundt på nett, uten å noensinne kunne vite hvem som har gjort det. Så tusen takk til Nora Mørk, som setter et eksempel. Slik at alle de som sprer nakenbilder på nett kan tilpasse seg til det punktet hvor de ikke lenger kan bli tatt. Bra jobba! Alle nakenbildene dine er i beskrivelsen. Ja. Yeah.